som jeg skrev for vel ett og et halvt år siden, det ble også siste låta som jeg skal spille klar, man kan gjøre noe på den da. I Folk Abandon Roof, der har du det. Den skrev jeg til min grandtante som gikk bort Halloween 2011. Jeg var veldig glad i henne, jeg var familien min også, så jeg har det fortsatt. Og ja, den går egentlig bare ut til alle som, som for at noen mangler. Yeah.